Ja, først, det liksom jeg som så på det som mer slankete enn en hvert fall programmet var lagt opp til. Da. For Martin Jonsrud Sundby var jo ene treneren, og hun kona til Morten Ram, Anette Skarpås Ram. Hun jo da min veileder når det kommer til mat. Mm. Og han, Martin var bare det eneste ønsket hans var at du skal bli stram. For en stram kropp fungerer bedre enn en dvask kropp, som egentlig ganske sånn, ja, du har rett i det. Ja. Jo strammere man blir, og det ikke nødvendigvis i form av store muskler, men det handler bare om å bare bli tight. Og hun var liksom opptatt av bare spis hva du vil, men ikke overspis. Og så ga hun masse tips om hva man kunne gjøre i stedet for det, og liksom analyserte liksom matvanene mine. Jævlig bra folk begge to. Mm. Jeg aldri vært så fan av Martin i, sånn i media, men fikk veldig sans for den der, og hun Anette var jo bare en solstråle fra ende til annen. Martin, er det liksom din sånn antitese når du kommer til å opptre i media, at du bare ljuger og gir fullstendig faen i å manipulere media, og han er sånn oppriktig, sier kanskje litt for mye og er litt for ærlig? Ja, han en egentlig litt sånn, jeg kom litt sånn dårlig, fikk en dårlig start, men for jeg husker jeg sa et eller annet om... Jeg var så fascinert over at han var ganske lav. Ja. Og så er jeg liksom alltid vært sånn, folk som løper 100 meter sprint, de har jo alltid genetisk, og alltid har vi fått høre at de raskeste er de som er korte og tette plugger, som er sånn kjempestore muskler i lår og alt mulig sånt. Mm. Og så kommer Usain Bolt og så ødela hele den teorien, men det har jo vært sånn lengdeløpere, eller kortdistanseløpere har jo vært butte, muskuløse i alle år, i hvert fall de beste. Og så så jeg liksom at Martin var veldig, han jo lav og liten, men han har jævlig muskler og lår og sånt, men ganske tynne ankler. Og så er det mange måter å si til noen på, det er sikkert ikke noe gøy å høre at du har tynne ankler, jeg vet ikke, det har jeg aldri tenkt over av det eventuelt, men jeg sa i hvert fall til han veldig tidlig at, og jeg kunne sikkert sagt sånn, har du en sånn klassisk skikropp, kunne jeg spurt. Det hadde vært et godt spørsmål, det hadde vært hyggelig. Så kunne han snakke om det. Men i stedet for valgte jeg å fokusere på anklene hans, så sa jeg, er det så tynne ankler som det du har, er det en fordel, jeg tror et eller annet sånn jeg sa da, som gjorde at jeg tror han følte at det var litt sånn der, ha, se på deg med de tynne anklene, mens for meg var det bare ren fascinasjon på at, fan, selvfølgelig tynne ankler, er jo, fordi man løper jo også raskere og bedre hvis man har ikke så veldig mye kjøtt rundt anklene, har jeg lest og hørt. Så det var liksom egentlig bare sånn der ren nysgjerrighet som ble oppfattet som litt diss. Da. Så jeg tror han hadde litt sånn der at han, og i tillegg så har jeg sikkert et rykte om at jeg er en kukk, liksom, så for meg ble det sånn der, ok, så allerede der, dag 1, her kommer han inn med Håvard Lilleheie, verdens hyggeligste, mest joviale fyr, og så kommer han kødden som begynner å mobbe en tass på 1,40 meter på grunn av tynne ankler. Ja, ikke 1,40, men du skjønner poenget. Det har jeg skjønt at det ble bare dårlig. Kommer det skjevt ut? Ja, så han hadde mange egentrening med Håvard, ingen med meg. I programmet. Tenkte dere om du revkjører deg mer, ja, eller et eller annet sånt? Ja, men det var vel kanskje, han gjorde jo det. Ja, han ga meg jo ingen komplimenter noen gang, og så jeg tenkte, men det fant vi ut på slutten, han sa, vet du hva, du er en person som blir liksom fida på negativitet. Jeg er jo, hvis en hadde bare sagt liksom, åh, kjempebra, Christer, det er jo ikke det. Jeg vet akkurat hvor bra det er, at jeg løfter 80 kilo i benkpress, liksom med den store kroppen min, det er ikke noe bra. Det er helt litt under middels av det skal være. Ikke si at det er bra, for da blir jeg liksom provosert hvis folk, åh, så flink du er å tegne, liksom, når du lager en krusedull. Mm. Altså, det kjøper jeg bare ikke. Så jeg tror han bare tenkte sånn at han skal få lov å holde på og ræle rundt i den negative verden sin. For det funket jo. Det var jo kjempegode resultater, så da tenker jeg at det var kanskje smart gjort han.